CFO-rollen det en veldig utfordrende rolle, og det mange syn på hvordan man løser den på en god måte. Her skal dere få mine tips basert på min erfaring og hvordan jeg mener, eller hva jeg mener viktig for å lykkes i CFO-rollen. For det første så må man ha innsikt eller innsyn i bedriftens verdidrivere og forstå hvilke strategiske mål bedriften har. Man nødt til å utfordre beslutninger, og man nødt til å ha fokus på de riktige driverne for at man skal oppnå de resultater man ønsker. Dette gjør man gjennom innsikt i data, strukturere data, definere data og ha ordentlig god kontroll på hva som rører seg rundt i virksomheten og hvordan dataen påvirker de finansielle resultatene, for eksempel. Det andre man må ha fokus på, det å ha en risikostyrt tilnærming. Man må ikke drive detaljstyring og prøve å få med seg alt som skjer overalt, men man må ha et klart og tydelig forhold til hvilken risiko man aksepterer, og at man på de riktige stedene til riktig tid, og tar riktig mengde risiko og styrer virksomheten ut fra det. Dette vil skape riktige diskusjoner på et godt nivå, men det vil også skape et godt klima i bedriften, som motiverende for de ansatte, og som resulterer i at de som rapporterer til deg også vil komme med løsninger som ikke helt A4, og du utfordrer de ansatte til også ha riktig nivå på diskusjoner og analyser som gjøres. Sist men ikke minst, det veldig viktig å ha en forståelse for IT-parken og IT-systemene man har, spesielt innen økonomifunksjonen, men også i selskapet totalt sett, for å forstå og kunne utnytte systemene maksimalt. Det veldig mange gode systemer der ute som kan sammenlignes med Formel 1-biler, som kun brukes til å kjøre i 30-sonen. Og det klart, da bruker man ikke systemet sitt maksimalt. Det også veldig mange som kjøper inn systemer, for å sette dem på toppen av et problem, for å prøve å løse problemet, og det heller ikke optimalt. Det løser veldig sjelden problemet, da problemet ofte ligger i datastrukturen under problemet eller et prosessutfordring. Så for å oppsummere, så det tre ting som viktig. Det ene det å forstå selskapets verdidrivere og utfordre diskusjoner gjennom innsikt i data. Det andre det å skape en risikobasert tilnærming på problemstillinger og beslutninger. Det skaper en god kultur, og det gjør at du på rett nivå. Og sist, men ikke minst, det å forstå og utfordre viktigheten av gode IT-systemer for automatisering og digitalisering, og det å forstå hva du faktisk kan få ut av systemene dine. Disse tre tingene tror jeg veldig viktige for en CFO. Lykke til!